I over et år har jeg fulgt Sverre Lunde Pedersen på hans reise tilbake til verdenstoppen. Da vi startet dette prosjektet var han en fersk olympisk mester, og det at han i hele tatt var tilbake på isen var et mirakel. Med seg hjem fra Beijing hadde Sverre et mål. VM i Insel 2024. Selv om han hadde vunnet OL med laget, var det mye som gjenstod før han var i toppen individuelt. Som vi så i forrige episode, har veien vært langt fra enkel. Men etter å ha snudd hver en stein, avsluttet Sverre forrige sesong i verdenstoppen. Vi er nå inne i den sesongen som har vært Sverres hovedmål. Nei, jeg tenkte bare at den var litt lengre enn ledningen. Er du handyman? Nei. Nei. Overhovedet ikke. Det er derfor du er... Nei, jeg lover overhovedet ikke å si at jeg er noe handyman. Jeg har stort sett gått til trening og soving og spising hjemme hos mamma og pappa i alle år. Så for meg så lærer jeg noe nytt hver eneste dag som huset gjør. Så det, jeg har bare gått av å utvikle meg der også. Så... Ja, jeg tar imot tips. Hva gjør du nå? Nei, nå skal vi montere latskapens beste venn. En robotgressklipper på denne store plenen vår. Denne store plenen her, ja. Vi har en til nede, ja. Tror du ser han blir imponert nå, eller? Nei. På vårt eget omdømme og ære, så da må man ikke sende noe av dette. Vi har jo to VM til vinteren. Jeg har jo lenge sagt at jeg har en allround-titel som jeg har veldig lyst på, og den står jeg fast med som et stort mål, men jeg har også et mål om å prestere bra i VM i Calgary, det er enkeltdistanser. Og denne sommeren har vi lagt litt om på treningen. Jeg har droppet styrketreningen, og fokusert enda mer på å få en bedre utholdenhet. Og det gjør kanskje at jeg vil stille enda sterkere på 5000 i forhold til de kortere distansene. Så vi får se til høsten og til vinteren hva koret ligger an og hva kormulighetene er størst. Samling skjegge. Det ser sikkert ikke så pent ut, men jeg driter i dag. I dag er det langt om lenge og lengt. Hva er dette lenge om langt? 20-15-10 minutter. Rolig og langt. Jeg satser på at ryggen er snill i dag. Alle som har gått på skøyter kjenner jeg til den berømte ryggsmerten når man har gått noen runder. Eller hva? Ja. Sverre. Jeg er mer kompakt nå. Føles det sånn også? Ja, jeg tenkte i hvert fall på det. Hva sa du? Jeg tenkte i hvert fall på det. Ja. Så... Vi ser det. Det er bra. Kommer litt opp hele tiden. Ja. Du må også litt... Jeg sier ikke spare noe, det smer noe mer. Ja. Du sparer det likevel. Ja, det blir det. Ja. Men det var bedre nå. Det var alltid styrken din. Hæ? Det var alltid styrken din. Ja. Oh, unnskyld. Treningen siden altså, denne oppkjøringen har vært startet veldig bra. Det har vært, jeg har holdt meg frisk som regel, og har ikke hatt noen avbrekk i treningen. I fjor hadde jeg for eksempel i juni nesten to uker uten trening før vi skulle på høydesamling. Hvordan er samlingen med i fjor da? Det er bedre. En bedre sommer, skjønner du? Bedre på sykkel.
og ja, mindre syk. Så ser loven ut. Jeg tror enda at jeg skal løfte meg et hakk til, og så da kan det bli veldig bra til høsten da, når vi begynner i gang med konkurransene på isen. Så jeg er veldig spent på å se om jeg får betalt for den endringen jeg har gjort i treningen da. Jeg er jo så jævla glad å være foran kamera, vet du, så jeg driver fra. Hvor er Rikke, sa han her, Rikke? Ja, han kommer på søndag. Ja, gjør det. Bra? Ja. Grei form, men det blir bedre. Det skal bli. Jeg har jo merket de siste to årene nå at bredden har blitt bedre, da. At det er flere løpere som går fort og har et veldig høyt nivå inne på trening. Og så har vi jo en toppløper i Sander også, som der du liksom har målestokken for verdenstopp, sant? Så det er helt gull for meg å ha det laget og ha den målestokken foran meg, for nå er det klart at jeg har blitt satt godt tilbake igjen etter 2021, og trenger å vite litt hvor listen ligger, så jeg bruker hver eneste mulighet jeg har til det for å utvikle meg videre. Nei, han er jo en seiging da, så han holder ut. Det er ganske, ganske utrolig hvor dedikert han er, og motivert han er, selv om han har holdt på med det her i mange år nå. Det er en jævlig bra bil. Det er klart at de har jo ingen forhold til bleieskifter, eller en treåring i hus. Det er klart at vi er på litt forskjellige stadier, men jeg synes det går fint. Vi er en fin gjeng, og vi går godt sammen, så jeg trives veldig godt med den gjengen som er der. Det er alltid veldig gøy å være tilbake på isen, og jeg synes det ikke var så uvant i år som det har vært noen andre år, så jeg tar det som et bra ting. Jeg føler i hvert fall at kroppen takler treningen bra, og det er selvfølgelig mer å gå på, ja, kan alltid øke kapasiteten, men det går i hvert fall rett til veien, og ja, så lenge jeg holder meg frisk og skadefri nå utover høsten, så vil jeg stå mye bedre rustet til vinteren.